skal nå lage guacamole. Da starter jeg med å mose avokadoen veldig godt. Blander man sammen. Så har jeg oppi litt vårløk. Litt chili. Og hvitløk. Så blander jeg sammen det her. Så noen dråper med lime. Og til slutt litt salt. Og pepper. Rører litt. Og der. Sånn. Da har jeg laget en deilig dipp til chips eller til grønnsaker. Mm.